Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Vi rett og slett tilbake på det lyse syrommet til Sjøla, der vi spilte inn første episode for litt over 6 år siden. Sifflighetene ville ha oss hit I dag. Det var nesten så det går kaldt når vi gravet. Ja, på historisk mark. Ja, jeg husker vi satt og kåla her når vi spilte inn de tre første episoderne. Jeg har I hvert fall ikke vært inn på her siden da. Nei, ikke heller. Ikke heller, og det... Kvarteret kan jo... Skulle jo egentlig vært fotografert I rommet her, så du kunne hatt det til Jegerpodden-museet etter hvert. Men dagens episode, kjære lyttere, det en prat vi har hatt med en kar som heter for Kenneth Kyland, yep. som en ivrig jeger, og det snakker vi slagt om både litt hjort og ikke minst reinsjakt. Men I tillegg så har han med flere startet opp et selskap som heter Sporio, yep. der de tilbyr ettersøkshjelp. Så det skal vi jo komme mer tilbake til, men før vi slipper til en Kenneth for fullt, så har vi jo akkurat landet I Elverum. Hvordan føles det? Dagene derpå? Nei, det veldig god følelse. Det det. Jeg har vært litt sånn utladet når jeg kom hjem, for det jo noen dager der det står på ganske bra. Men, men det jo en fryktelig bra mess. Yes. Og I år var det var mye folk. Det det jo stort sett kvart år da. Ja. Men det var mye folk I år, og folk handlet. Og så ikke minst så det jo trivelig å slå av alle pratene da, med dem som hører på. Jipp. Helt... Helt fantastisk, jeg synes det, jeg liker jo alt og masse av fra Elverum, men det liker det Elverum litt spesielt, det god stemning, og du sier at det mye folk, men det liksom, det mye folk, så oppleves det som det litt bedre tid, liksom, ja. På noe vis. Det det også. Jeg har vært på 60 år, så erfaring, så har vi begynt å arrangere litt nedpå det. Ja, de har det, det er jo et stort område å ha på, men også, er det over 4 dager også, så. Spesielt altså, som I år, da, når det var det en dag med litt gråvær og regn og vind. Da setter man I hvert fall pris på de dagene når det filmer. Ja, det sant. Og mye folk. Og det markerer jo for så vidt vårt, eller den siste messa for året, men ikke det siste liveshowet. Vi har fortsatt noen runder igjen der. Det var det. Vi hadde en bra runde på løten på fredagen nå. Mm. Igjen, minst med at det var jaktviskedagen nå. Så det funket veldig bra. Det gjorde det. Og så skal vi nå om et par vekker, så skal vi til Bodø først. Ja. Lag med Nordvik har en runde der torsdag 29. august mm. og så det bare litt lenger sør et par dager etterpå I Morana på Mergården til Svein mm. det blir jo hele aften med stormiddag og band etterpå Magnus og det kan jo bli en riktig høydere av en kveld tror jeg ja, begge delene på Bodø jo lager seg inn I bilhallen til Nordvik yep. der det gratis inngang og prater med arrangøren I dag så Foreløpig så det utsalt der da, men... Utgitt heter det kanskje da? Utgitt heter det, men, men jeg fikk dem til å... Jeg tror det plass til flere personer inn her da, ja. Så de legger ut noen flere billetter for dem som har vært litt trekk på avtrekkeren da. Så, ja, så det fortsatt muligheter. Så bra. Så der gleder vi oss nå til også. Blir det nå litt på jernbanen I Rørvik I september, og så skal vi gå til Oslo på Nordrøne House. Ja. Den 18. September. Mhm. Så det skal vi komme litt tilbake til mer informasjon. Det kan bli en litt artig kveld, tror jeg. Det litt greier på gang. Mm. Så det blir spennende. Men bokjakta jo I full gang. Vi har ut, har det vært noe å kikke etter stakkars boken som kanskje kan finnes innenfor 3 mils omkrets? Ja, det har jo sett en bok hjemme I sommer. Som, og han berger ut vinteren, vet du. Nei. Så jeg tenkte du skulle hjelpe henne med å ha på litt. Jeg steg opp klokka 4 I natt og tenkte, nå skal jeg ut I hvert fall så prøve å lokke og se om jeg får inn noen ting. Steg opp klokka 4, kikket ut vinduet og gikk og la meg igjen. For jeg så ikke ned I garasjen noen. Det var molkjokk med skodd. Okay. Så det ut I utgår. Men, det var til bokjakt av 24, kanskje? Nei, jeg skal prøve igjen I morgen til, ja. Ok. Det får se. Men her ser jeg jo rett mye fine boker rundt omkring, og det artig. Vi får jo mye både bilder og folk tagger oss I historien av det som så... Det jo tydelig at folk lykkes med bokjakter rundt omkring, og jeg ser jo også gledelige rykter ennå, men det begynner jo å komme litt taksteringsresultat. Mm. Og vi har pratet med litt folk som har begynt å takstere, og det ser jo kanskje ikke ut som noe toppår, sånn, men det ser jo I hvert fall I Trøndelag og Sørover, så de rapportene har fått så langt virker jo mye like enn fjoråret I hvert fall. Ja. Det oppgang vi fra I fjor, da, men... Men noen topper blir jo ikke så dårlig som det var I fjor. Neida, det ikke det jeg ser vel seg selv. Men at det en del jegere som får komme seg på jakt I år, det høres ut som det blir. Ja.
skal ikke legge ordene i munnen på Statskog, men utenfor det fra de sa, så skal det være mye likere enn i fjor. Ja, og det får vi gjøre at vi i hvert fall kan håpe om at det ikke er snakk om noe stenging, ja. Avlysning. Ja. Så det, og for våres del så nærmer vi oss her også, vi er jo bare dager unna i årets første, eller ikke årets første jaktur, det er vel overdrivet, men høstens første jaktur i hvert fall da, med bjørnjakt i Sverige. Og så i det forbi så begynte jeg i går å pusse litt støv av hundpedere og finne fram ladere, og folk som har litt pedere og litt ladere og like rotøy som meg kjenner jo kanskje igjen seg at det kan jo ta litt tid når først begynner på. Ja, det hjelper ut på når du har litt nytt utstyr eller hvordan skal. Ja, jeg har jo fått muligheten til å teste litt nye greier fra Garmin. I høst de har jo kommet med en ny med en håndenhet som heter, eller det er jo helt nytt her, det har kommet i flere, synes jeg, men nytt for oss i hvert fall, for oss. Som heter for Garmin Alpha 300i. Vi skal teste det. Her har jeg begynt å kikke litt, vi har jo 200 fra før, jeg har jo 50. Merker jo at den er litt kjappere, ja. Skjermen virker litt freshere. Men det som jeg fant i går, da, kan jeg jo ta her med en klippe salt, for det kan jo at det er programrapportering også, men det er i hvert fall fant ut som veldig gledelig, det var at nå har det kommet alarm på hastighet. Ja. Sånn at, eller alarm, altså melding, da. Okay. Sånn at du kan velge hvilken hastighet du ønsker på din hund, og hvis den springer den hastigheten eller fortere, så får du melding sånn som vi har vært vant til, at den også, ja. Så hun kan spørre eller sånn, da. Hun holder for hastighet over. Yes. Det er jo noe som har vært savnet, for sagt. Og så har du også kommet med forskjellig farg på der det er los, og ikke på sporet. Ja. Så skal det være akselig bedre batteritid på trøngeren enn på tonjern. Ja, det er noe sagt. Og så har vi nå skal vi prøve de nye Alfa T20-bandene. Vi har jo hatt T5 begge to, så det var en generasjon imellom der som vi ikke har prøvd, men den T20 da, den er jo altså funksjonsmessig, så er det vel ganske likt, men den har jo veldig god batteritid, spesielt hvis du gjør sånn som vi gjør, at vi har blitt rett og slett bytte batteripakken. Den T20, det bandet du kjøper, T20, det er som en, det er avtakeren til T5 Mini. Ja, altså ligner på den, kan vi se da. Ja, og så det er også... Vi har jo mer batteritid i utgangspunktet enn en mini da. Ja, men så kjøper vi en batteripakke som... En stør. Som er stør, som vi så bare bytter ut batteriet. Yes, du skruer rett og slett av batteripakken og satt på en ny igjen. Så hjernen i bandet er lik da, kan vi si. Men vi er så, det er jo fordi at vi har hunder som klarer å bære i hermetegn da. Jo, det er noen ting også, hunder som vi kan av og til trenger litt batteritid på da. Så nå har ikke jeg kikket på hvor stor forskjellen er, men på default så kjøper jeg størst batteri. Ja. så det er noe. Og så i tillegg til den så skal vi prøve den som kom i fjor, som heter for Garmin Alpha LTE, som er en liten databrikke, for å kalle det. Da. Altså, Garmin hadde jo en sånn brikke for en god del år tilbake. Det er som en puck, ja. Egentlig. Som man kanskje har sett, eller ja, Bihunt har vel en lignende scene, og Easyhunt har vel en lignende scene, og flere som har som samme formfaktoren. Da. Den har jeg nå satt på nå, altså nå ble jo hundene på et vis slapp med tre pelsystem, da, med både tracker, og det er Garmin T20 og Garmin LTE. Da. For oss som allerede har Garmin, så er kanskje litt av poenget bort, fordi at da har du allerede en enhet som er uavhengig av radiorekkevidden som Garmin-banen har. Men for oss som har tracker, ja. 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 Men for dem som ikke har det og vil ha to system, og for min del så tror jeg nok at nå har vi det her på test, da, så får vi se om vi skal beholde det etter den testen, skal jeg si. Men det er jo tross alt et tredje pelesystem som gjør det enda sikrere at det ikke noe dett ut. Det setter jeg jo pris på, og så får man jo se litt hvordan den fungerer i lag, da, for at den kan jo gjøre det litt enklere å bruke alfan, altså håndenheten, litt mer da. For da kan du jo få info om hvor hun er på alfan din, kolla telefon, kan du få det også,
når den utenfor radarekkevidde. Ja. Så at du får posisjon til hund, eller om du ikke har kontakt med bandet med VVS. Da. Ja, og så er det som ikke jeg var klar over den. Må du ha dekning på telefon. Ja, det må du ha. Ja. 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 Så, sånn at det var jo sånn at du parkoblet en Garmin LT1 med alfavagnet, altså med radiopedalsbandet. Du parkoblet dem sammen, og da nesten doblet du batteritiden på LT1. Så da antar jeg, uten at jeg har fått verifisert det, men antar at da funker det sånn at da får databandet, LT1, posisjon ifra radiobandet, som har et større batteri, for at det er en større klump og en større enhet, sant? Da får den posisjon, og den sender jo posisjonen uansett. Den sender jo den samme posisjonen og samme signalen, uansett, uavhengig om vi blir å ta imot eller ikke, for det vet du ikke den. Nei. Sånn at den bruker jo like mye strøm uansett. Mm. Så da gir det mening at den kan bruke litt av den strømmen til LT1. Og da fikk du nesten dobbelt batteritid på det bandet. Så nei, det blir litt interessant å teste nyheten fra Garmin. Mm. Men du begynte på med det går opp i dag, du? Ja. Hele dere sirkuset med pela og lading og... Yes. For dem som ikke kjenner, så er det jo ikke bestandig at du vet hvor det ligger. Nei, men jeg hadde sånn... Jeg vet ikke hvilken rom det var i. Ja. Nei, det var egentlig letingen tok mest i går. Hvor lang tid brukte du før du følte at du var ferdig? Nei, jeg er ikke ferdig helt enda heller. Men jeg begynte jo vel i 50, kanskje, og så kjørte med hundene her 12 på kvelden. Så det ble noen team peppene der, da. Nei, men det er klart at det er jo det er lett å flir av, og vi har mye utstyr, og det er mye frem og tilbake. Og det, men sånn at, det er noe tips til alle sammen, at det er jo faktisk likere å finne ut hvis det er noen band som krangler, eller noen lisenser som har gått ut, eller noen som likere finner ut det dagene her, enn 21. august. Ja. For noe du kan være helt sikker på, det er at 21. august så er noen annen som finner ut at det er helt annet som mangler, mm. og som kommer til å være trang support og litt sånn, så hvis den kan finne ut det nå, men nå har alt funket til meg, men det er jo mye lisenser som skal være på plass og være greit til den skal begynne å slappe unna. Mm. Og oppdateringer hit og dit, og det er litt forskjellig. Ja, det er liksom, ja, nå har jeg oppdatert alt jeg trekker band, 3-4 Garmin-band, et par hendelsenheter, og så vet du liksom å lade opp alt, og lade opp ekstra batteri, og sånn at i hvert fall alt det skal være klart til starten. Da. En jakter av Donsen du bruker å klare med, har du... Jeg ladet både den og ekstra batteri. Fy faen. Ja, ja, ja. Så nå henger det etter. Nå smiler livet. Ja, fy faen. Nå skal bli greier, ja. Og apropos teknologi, da, så er det kanskje ikke den heftigste teknologien, men det er for å komme en ny versjon av Sett og Skutt. Ja. Som jeg ikke har vært inn og sjekket selv, da, men det har nå kommet, og det vil si at den gamle versjonen skal da avsluttes, sånn at den som bruker den litt aktivt utover høsten her, kan jo begynne å forberede seg på det, mm. og sjekke ut det, og slette det gamle, og logge inn og få tak i den nye. Det er så vidt jeg har sett, så er det blitt en app, det blir omtalt som en app, men det er jo egentlig nettsid. Ja. Men det er uansett en ny versjon av den, og det tror jeg jo kunne være bra, for litt kronglått på telefonen må man kunne si at det var før, ja. Det har vært. Ja. Så det er bra. Du har hatt på til oppdatering at du pelere og hundutstyr og forskjellig, så har du jo vært til veterinæren i dag og tatt en runde med to til hundene. Ja, jeg har vært på en HD og AD-røntgen med Freya og Rex, og så litt utvidet sjekk på Freya da. Og det har vi jo snakket om i flere omganger jeg har på en måte. Vi har jo skutt en elga før, og det har jo funker til en viss grad, men ikke vært fornøyd. Du synes det har vært for lite trøkk og for lite fart, og ja, i hele tatt. Det har jo hatt i følelse at det har vært noe som ikke har vært helt som det skal være, og nå fant jeg noen måte nå før jakt i hvert fall ta en full gjennomgang, skal jeg si. Ja. Så at hvis det er noen ting der, så vi kan finne ut av, for det ene er jo, det finnes jo hunder som ikke har vondt i kroppen, men som bare har vondt i viljen. Ja. Og da vet du jo det i hvert fall. Men dessverre så viser det seg at det er noe som ikke er bra i ryggen på Freya. Jeg skal ikke gjenfortelle diagnosen helt sånn på stående fot her, men det er noe litt for trångt sannsynligvis bak i korset, som gjør at det er noen sannsynlig nerver som er litt i klem der. Og så har jeg noen forlengelser og tagget på de fremste, eller på de bakerste, rett og slett, da. Ryggtagene bortover. Ja. Og noen mulig forkalkning i en albue, som da sannsynligvis kommer til å
at det er noe galt. Fedbelastning, ja. Mm. Så det var jo ikke noe gode nyheter i hele tatt, da. Ikke uventet, sånn sett. Nei, det er jo det der som er litt sånn, det er jo det, det som er vanskelig når du får bekreftelse på noe man tror. Det at så, da får du jo svar ja. På hvorfor det har lugget litt. Ja. Men samtidig så er det jo ikke en trivelig beskjed å få. Nei, for du, da skjønner du jo at du håper jo at det skal være et eller annet knapp en veterinær kan finne, og så kan trykke på. Ja, og så blir det greit, ja. Er greit. Men det er jo ikke her da en tips om å prøve kiropraktor, da, så jeg skal gjøre det. Ja. Men det er jo klart det er vanskelig sånn diagnoser for en veterinær å stille her, og det du kan jo ikke spørre det hun. Nei. Hvor vondt har du? Ja. Men det han sier, det at han er sånn som han tolker bildene, det at å tolke det som jeg har fortalt om forløp og sånn, at man ikke kan forvente at hun er en hund som kan belastes i noen særlig grad. Mm. Sannsynligvis ikke har det spesielt sånn som det er nå. I hvert fall har det spesielt vondt i Karl i hverdagen. Mm. Plattvis det er uten hund sånn, det er jo vanskelig å veste, men vi ser ut det vi gjelder når vi kikker på, at det virker ut som at hun har, går og har fælt, for å si sånn da. Nei. Men det er klart, hun er jo hos oss for å være en fullblodsjakthund. Mm. Og skal du være det, så må du ha en kropp som tåler å belastes. Mm. Så vi får ta her sånn vi finner oss en kiropraktor og knekke og styr litt, og sånn det kan ha noe effekt på det, og eventuelt hvor varig en sånn effekt kan være, før vi bestemmer oss for endelig. Men det spørs nok om hun kanskje egner seg bedre som en mer familiehund, og kanskje litt mer bonus på jaktsida ja. Enn andre veien. Mm. For en bra familiehund, det er jo utvilsomt, både med folk og andre hunder og unger og alt som er. Ja, så kan jo være andre. Det kan jo. Det er jo ikke alt som har de kan du si, terrengene og kravene til en hund som skal fungere sånn som vi ønsker det. Da. Neida. Og det er klart at det er jo i totalbelastning som kanskje blir for stor både med trening og med jakt. Da. Ja. Så det høres jo hjerterått ut, men jeg er jo i oppfatning av at hvis vi nå lander på det, at det er en løsning som er bra både for oss og for hun. Da. Mm. Sånn sett. Så at, ja, da er det best for begge parter. Ja, jeg har jo følelse av svaret å se. Det er jo ikke... det er i hvert fall... litt trøstig at det sannsynligvis ikke er noe sånn med vondt absolutt hele tiden, men at det er litt sånn av og på, at det kan være det ga mening da, ifølge det han så. Mm. Sånn, for at det er jo som vondt i ja, du er jo stiv i ryggen selv, så vet du at noen dager er helt bra, ja, neste dag så kan det være vanskelig. Og det var litt sånn han mente at det var forløpet for en sted. Ja. Så det var noe litt kjedelige nyheter, men som du sier, det er noe det, når du går og grubler på det, det er ganske mye, sånn som jeg har gjort i hvert fall, og, så er det jo kjipt måte, å hemtenk få beskjed, men samtidig så var det jo det for en forevegg. Ja. Så da må du bare tåle deg. Men Rex var bra med det, var ja, det var fy år. Altså, det er jo ikke noe offisielt ennå, for det er noe NKK som skal bestemme det, men det noe veldig bra ut på med albua og ofte, så det var noe bra da. Så ja, men da skal vi ikke greve oss ned, vi skal løfte oss hele litt opp og sette over til en Kenneth. Jeg nevnte jo at han er delaktig i det som heter Sporio, og tenkte bare kan se det, for det blir jo en del Sporio-prat, eller mye jaktprat også, ja. Det blir jo en del Sporio-prat, og vi har jo noe som vi kaller part-episoder, ja. Men her er da ikke det. Sporio har ikke hverken kontaktet oss om å få lage episoden, eller betalt noe for denne episoden her. Nei. Det viste vi kommer på av eget... Ja, det er jo rett og slett bare for det er jo en fantastisk tjenest som er sårt tiltrengt, og som jeg tror det er veldig bra at det blir opplyst om at finnes. Yes. Og da ønsker vi å være med og løfte dem frem også. Yep. Så det vet jo ikke noe det da. Men da tar vi bare sette over til Kenneth. Det gjør vi. Da gleder jeg å ønske Kenneth Vereide Kyland hjertelig velkommen til Jegerpodden. Fikk jeg navnet rett i starten av Kenneth? Det gjorde jeg.
Ja, så bra. Vereide blir ikke så mye brukt, men, men ja, du fikk det helt rett. Ja, så bra, så bra. Du, vi skal snart en god prat her nå om både deg og ditt de jakt og ditt jegerliv, men ikke minst en betydelig satsing som du er en av dem som står bak, som heter Sporio, som jeg tror en del har begynt å få øynene opp for å ha litt nysgjerrighet omkring. Men før vi kommer så langt, så kan vi starte at du får se noen ord om deg selv, Kenneth, så folk får bli litt kjent med deg. Ja, det, det kan jeg godt gjøre. Jeg bor i Sandnes, ikke så langt fra Stavanger, en liten mil fra Stavanger. Nå må jeg tenke, jeg har blitt 41, ja. Det har jeg blitt 41, faktisk. Du fikk sjokk når du var sjokk? Ja, tiden går så fort, det går jo bare fortere og fortere. Tenkte jeg, da er ikke jeg 40, jeg tenkte, nei, det er 41 år. Uff, nei. Samboer og har... en katt, så det egentlig så bare skulle være en kort periode. Ettersjøskatt? Ja, jeg tror hun lever sine glade dager her, og hun gjør ikke så mye mer enn det hun må. Det var egentlig en skilsmisse som skulle bare passe en kort periode, men nå tror jeg hun her på 6. året. Kom for å bli. Så det er det. Jeg er eldste mann av 4 brødre. Alle jakter i variert grad. Så ja, kort fortalt. Hvordan er jaktåret ditt da? Jaktåret mitt i år, det ser jeg litt frem til. Det ble litt for lite jakt i fjor. Men i år så blir det blir hjortejakt på 20-30 minutter sør for meg, plasset til Bue. Så det blir hjortejakt med rådyr der, men de er med velt og spart, fordi Statskog selger rådyrkort i deler av terrenget. Så da lar vi de gå til de unge, til de som ikke klarte å få seg et jaktterreng enda. Så det er planen. Det har blitt litt mindre jakt de siste årene. Vi har vært en del på reisdøyakt, eller vært med mye på reisdøyakt. Hatt en uke hvert år i mange år, men nå har vi ikke fått nye tildelinger, så da blir det litt amputert. Ja. Så det blir gjort av jakt, og så blir det jo hvert år, så er det jo alltid noen som ringer og spør om jeg ikke vil være med på det, eller være med dit, eller. Så det blir, jeg vet det blir noen rådjakt inn på Morsåg, på den bygden som jeg vokste opp, og så blir det litt duejakt også. Så det blir bra. Men det er området Sandnes, og er det hjortejakta som står sterkest, eller? Ja, det har vel begynt å komme seg ganske bra med hjort i deler av kommunen. Nå, etter sammenslåingen, så har vi jo også Forsand og Lysebotten som en del av Sandnes. Så da ble det jo faktisk reinsdyrjakt også i Sandnes. Ja. Men det kommer seg, men det har vel... Det vil rådgjøre det mest av foreløpig, men det er på full innmarsj. Så jeg tror Sandnes har ikke fri avskytning på hjortekalv. Det har heller ikke Stavanger, men jeg mener Gjesdal, og der nede på Bue som jeg jakter, der er det fri avskytning, for der er stammen i god vekst. Det er nok litt med at det er i Sandnes og Stavanger, så er det jo tettere befolkning. Ja. Sånt, det er ikke så mye areal for hjorten beveger seg på. Du sa at alle brødrene dine jakta i varierende grad. Hvordan vil jeg si at dere har vokst opp med jakta, eller? Nei, det har vi ikke. Jeg er jo eldst, og så har vi han under meg, han heter Frode, og så kommer Rikard og Fredrik. Der er en bomersågen som heter Bernhard Pedersen. Sønnen hans var en kamerat med Frode, så det var han som tok med Frode og han Anders, som sønnen hette, på jakt. Og det var sånn det hele startet. Ok. Så nå var jeg så heldig, jeg jakta litt med Bernhard i forfjor. Og det er en sånn person som har en sånn lidenskap for jakt. Det er sånn, det er helt fantastisk. Det er sånn, det er ikke sånn unge på jul hver gang vi begynner å snakke om jakt. Det er bare helt, så han har spredt den gleden videre til Atlas 4. Ja, tøft.
Så det ikke, når du startet her for deg, hvor gammel var du når du kom igjen? Åh, du spør vanskelig nå. Det var i 2007 jeg tok jegerprøven. Så det begynner å bli en liten stund siden. Ja, det tida går. Det er rart å si 2007, det høres, ja, ut som det var noe nylikt. Det er artig å få noen sånne historier, for det, med de sånne distriktene her, så virker det jo som at alle får med fra barndommen, men det er nok for en vi tror som starter på i den voksne alderen nå. Mm. Ja, jeg er veldig, altså, veldig takknemlig for det som Bernhard startet der, og det er ikke minst for Bernhard i seg selv, for det skulle jeg nesten ha møtt han, det lyser opp hele bandet når man begynner å snakke om jakt, så det er bare så fryd, nesten litt sånn, jeg begynner nesten å dirre litt når vi snakker om jakt, så det er en, for meg så er jakt også etter hvert blitt mer enn bare den høsting av vilt, det er jo den roen og freden som de gjør. Og så er det også samholdet når vi er på tur med jaktlag. Det er en komplett hobby for min del. Det er kun jakt alene, det er kun å dra sammen med andre etter hva som passer. Mm. Og så er det få spilleregler. Det er ikke sånn som fotball, der du vet at du må gjøre sånn. Her kan du bli overrasket. Mm. Ja, du blir aldri utlært i den verden her, gitt. Så til og med når du tror du har funnet den aller beste posten, så kan det være at du blir overrasket. Ja. Hva var første viltet du fikk feil selv, da? Det var småvilt. Det mener jeg var gås. Det første våpen jeg kjøpte, det var i Hegla, og så hadde vi en gård på Ålgård, ikke så langt herfra, så vi fikk lov til å sette opp leiretukkaster på, og det var en gjeng da, som holdt på å skyte en hel haug der oppe, med at det stod og koste oss. Så det var litt sånn, det var også en sånn fin, rolig start, holdt på å si. Vi startet da med rådyrjakt på dagen. Han sitter mye på post og venter, og så skjer det ingenting, og så er det utsettet seg i hekken og venter på gåsetrekket, og så blir det helt Texas. Så du får liksom, du får begge deler på en dag, det er helt, ja. Så det sånn startet det. Så det var det første vilte. Og det første storvilte, det var faktisk sel. Ja. Det var sel, ja. Det var tidligere, men det er vel fortsatt det. Men det var veldig mye sel i fjorden her, og deler av Lysefjorden er fredet for seljakt. Der går liksom turistbåter og sånne ting der, så de ser sikkert på selen. Så det var veldig mye sel der som holdt på i mange år med, ja, bare å få ned stammen og trekke an, så var det mer enn bare et hov og en hale som hang igjen. Så skadebegrensning. Ja. Du nevnte reinsjakta, at den har hatt en høy stjerne hos deg. Hvor er det jakta reinen? Vi har vært jakta i Setesdal Vesthei. Det er vel den sørligeste reinsdyrstammen som er. Mm. Det har jeg ganske høy stjerne hos meg. Jeg er litt sånn, liker å fordype meg litt i ting av det, og det går jo så langt tilbake at vi hadde jo mest sannsynlig ikke vært i Norge, hadde ikke vært for det med litt regnstyr oppe når isen trakk seg tilbake. Mm. Så det er noe sånn skikkelig gammelt og flott over de dyr som plutselig bare er der, og så plutselig bare er vekk igjen. Mm. Så det er en skikkelig lidenskap. Det som jeg har fått jakta, det er jo stort sett gjennom Statskog på iNatur, som var med heldige, så jeg tror vi har hatt 11 år i strekk har vi hatt forskjellige terreng oppe i Njardarheimen, som det heter tidligere. Mm. Så der har vi hatt 11 år i strekk med reisdyrjakt. Ja. Så der har vi hele uka for oss selv der i et eget terreng. Ja. Så det har vært fantastisk fint. Det er noe eget. Ja, er det mest fjellterreng, eller er det litt skoging blant annet? Nei, det er fjell. Ja.
Og så er det gjerne, altså det ene terrenget, det er Urdalen, det ligger over Sirdalen opp med Roskafjorden, der er det veldig sånn vestlandsfjell, altså det er veldig mye opp og ned, og så, og det ligger rett på grenser til tidligere Agder-grenser. Så du ser liksom at skillet der er, det, på ene siden er det hvitte, på andre siden er det sånn kupert. Ja. Og det kuperte terrenget der, det er nok det terrenget jeg hater mest, men samtidig så er det også det jeg liker best. Ja. Det er en sånn elsk-hat-forhold som mest sannsynlig kommer til å sitte i meg i mange år. Jeg har vært heldig og hatt det ganske mye, fordi det har vært andre folk som har fått jakt, og så har de gjerne etter en sesong i det terrenget har de trekk seg, så kommer de ut på nytt, og så har jeg vært heldig og fått det. Mm. Så det er beinhardt. Det er rett ut fra hyttedøra, så er det rett opp. Så det har vært en prøvelse og en fryd samtidig. Mm. Det er litt så spesielt med den stammen som er her sør, altså vi har gjerne ikke den høyeste slaktevekten på reinsdyra, og ikke de største gevirene heller. Men jeg tror du skal lede lenge for å finne en stamme der gevirene er mer symmetriske. Ja. Så de måler ganske bra når de skal bedømmes. Det hele opplevelsen, så vi reiser gjerne inn og et jaktlag på 6 stykk, og så deler vi oss opp i 2 og 2, og så i hver vår retning. Sitter og speiter og jakter sammen, og samtidig så treffes vi igjen. For de av oss så går tilbake igjen, så treffes vi igjen på hytta, og så er det en god middag, og så er det på igjen neste dag. Så dere får dere, det er ikke sånn kortene som det er mange plasser, altså derfor har du et eget felt for deg selv. Ja, men det er litt endring på hvordan det har blitt gjennomført nå i de siste 2 år, tror jeg. Men da hadde vi, tidligere så hadde vi vel, jeg tror det 6 dager vi hadde der vi hadde et terreng helt for oss selv. Utenom de 2 siste, eller den siste dagen, da hadde du overgangsavtale til de nærliggende terrengene. Og hvis du kom litt ut i sesongen da, så kunne du jo også treffe rypejegere. Så det har vært helt, det gir jo også, når du har terrenget for deg selv, så gir det jo også en litt annen ro i jakt da. Altså når du reiser til og kjøper kort, så kan det jo fort være at det ligger mann bak en kvernstein som du ikke ser. Det er for alltid vært noe spenning i det også, men jeg synes det er veldig fint når vi får ha det, i fred. Ja, ja. Jeg skjønner. Hva var første rein din da, Kent? Pustereinen? Mm. Det var en bok. Det var en bok, og den henger gevir av oppe i trappa her. Vi hadde vært ute, det var andre dagen på jakt, vi hadde vært ute dagen før, vi hadde ikke sett et spor eller klau eller noen ting. Så sier en som heter Bjørn at vi skal ikke ta over der så sauehytte, eller gjetterhytte, og jeg skal gå opp der og se om jeg kan se noe. Så jeg sier, jo, vi har ikke pleid jakta der, vi prøver, vi tar en tur. Og så stopper vi opp litt, for det var noen sånn radiokommunikasjon med hytta. Det var en sau som sto fast i en hylle i heppa. Og så ville han, heiersjefen, han lurte på om jeg kunne ta og avlive det dyr på vegne fra jakt. Så det var litt sånn, ja, altså når dette her pågikk, så satt vi oss ned og spiste mat, og drakk litt vett og sånn, og så mens jeg står og snakker i radio, så ser jeg at Bjørn blir helt stive. Så sier jeg, hva nå? Nei, reinstyr står jo rett her borte. Det er jo rett rundt svingen her. Der står det jo en hel flokk med bukker. Det er tullet liksom. Ja, de står rett her. Da ble det jo travelt. Så vi fant den lange veien rundt. Fikk kommet, så vi hadde, at vi gikk i motvind, opp mot dyra, lå på en hylle, ikke engang har vært, 6 meter over dyra, fikk krøpe ut, og så lå vi så skikte forbi
forbi kanten, så sier han, han Bjørn sier, du skyter, Bjørn han har jaktet i mange, mange år opp i heien, så han sier, du skyter først, og så skyter jeg rett etterpå. Så sier han, bare ta den, sier han. Så sier han liksom, sier han, jeg var litt liten den. Så jeg kostår, nei, så jeg bare ser forbi kanten, så kunne du liksom se det store geviret, den ene siden av geviret, som kom ut fra under fjellet vi lå på. Ja. Så jeg tenker, så har litt is i magen, og så ser han, fordi de aner ikke med der, så har litt is i magen, og så ser vi hva som skjer. Og så, etter en stund, så trekker de litt ut, og så kommer der en fine bok ut, som stiller seg rett foran meg, så fikk jeg løsnet skut mot den, og så lå jeg og ventet på at det skulle smelle fra Bjørn. Men så smelte det ikke, for han hadde mistet feste på albuene når jeg løsnet skutet. Så prøvde vi å få ta et dyr på flokken, men det lå seg ikke gjøre. Så det var en veldig fin opplevelse. Så skulle vi bare gå tilbake da, og hente sekken etterpå, for vi hadde ikke tatt med oss kniver eller noe som vi hadde slengt fra oss alt og bare børsene og ut på post. Men det viste seg å være den største utfordringen den dagen det var å finne igjen røyksekken. Det tok tid. Ja, det er klassisk det, altså. Ja, det er ikke siste gangen det skjer. Det er sånn, sier det hver gang, sett den opp på en stein, så har du satt den inn til en stein, eller mellom en stein, eller... Så det var en veldig fin opplevelse. Så dagen etterpå så skulle vi jo vi hadde to bokkort i året. Det var i starten på den her CVD-en. Ja, jeg tror det var det vi fikk så mye bokkort. Dagen etterpå da ville jo alle opp til der som jeg hadde vært i jakta. Så da reiste jo alle den retningen. Og da kom en som heter Tor André og Frode Bromen, da, de var først inn, og så fant de igjen en flokk med bukker. Jeg vil anta det samme flokken. Da sto de omtrent 100 meter fra der som vi lå på post. Ja. Og så fikk de da felt en til, da fikk de felt en til, da skulle egentlig han Tor André få ta et dyr, men han ble så kjelven når han så flokken at han ga den videre til bromen. Så han fikk felt en fin gullbukk det året. Ja. På samme flokken mest sannsynlig. Tøft. Så det var og så var det ned på hytte etterpå, og så sitte jeg i lungen med sol og så en kald øl, og så var jeg fornøyd med det som har prestert. det er noe eget med den reistrojektet. Sitter en hel dag, og så sitter speider, og ser ingenting, og så plutselig når det reiser seg, så har de vært der hele tiden. Ja. Det er ganske magisk. Ja, de er fastnere hans på viset her, at de bare det er en sånn spøkelse. Ja, de beveger seg som om det er en landskap. Det er ikke noen utfordring, det bare flyter og går hele flokken, så de er vekk igjen før du har fått oppfordring nesten. Så vi har hatt mange fine opplevelser der oppe. Vi hadde også, det var hver året før det, så var vi... Han Bjørn var da i litt ulaget. Han hadde fått en eller annen sykdom, så han ble veldig trøtt og kvitt. Men han var den sprekeste på laget. Han var målestokken. Og så sto vi opp på morgenen, og det var skodd og låg tjukt ned under dalen, og det begynte å regne. Så det blir en hyttedag i dag. For ta det rolig, det spiller kort. Så plutselig så skinner solen gjennom. Og da tror jeg alle dørene på hele hytta smelte opp et øyeblikk, og det var folk på vei ut av hytta i alle retninger. Så på vei opp i øynene, så snur meg og ser tilbake igjen til hytta, og der står han Bjørn, halvveis påkledd med armene i luft og lurer på hva som skjer, for han hadde jo kvilt han mens alle med andre tok ut fra jakta. Så jeg tenker, ok, jeg stopper, så venter jeg på Bjørn. Og så kommer Bjørn litt i hvert, og så ser jeg det kom en båt inn i øynene, og jeg er ganske god fart, og det er ganske uvanlig. Så sier Bjørn, tror du oppsyn er her oppe? Jeg skal sjekke. Nei, så nå har jeg jo jakta her i langt over 20 år, det har aldri vært oppsyn her. Ja, greit nok det.
Og så går vi litt inn i dalen, og så er broren han litt høyere opp i terrenget, så ser jeg han kikker ned på båten, og så er han klar å se ned i båten. Og så ser jeg han sier noe til de to andre, og så setter de i en vittig fart bort i øynene. Tenkte, nei, det er noe som ikke stemmer her. Nå er det noe som ikke stemmer. Så følger jeg litt med på han, så ser jeg den ene, så de var tre stykker, og så var på tur oppe på den kammen. Den ene, han klarer ikke å holde tempo, så han detter av. Så fortsetter vi inn gjennom meg og Bjørn, og så begynner det å regne igjen, så vi finner en sånn helle som jeg kan stå under. Og Bjørn var jo heldig til å overvise om at de ser seg komme, det var gjetere som skulle sette søvende. Så står vi der under helle, og så skal Bjørn rett ut, han er ute og pisser, så går han ut bak steinen, så kommer han tilbake med noen svære øyne, så sier det, nei, nå står de der to gjetere nede hos guttom, og så sjekker de alle papirene hans. Åh, så gjør de det, de to gjeterne. Ja, nå sjekker jeg alt. Det var oppsynet. Så sier jeg, med Frode, de satt jo fart, så de er jo sikkert sittet, så vil de ikke at det skal gå ut over dagen og jakt da. Så sier jeg, greit, vi står bare her og venter til de kommer opp. Og så stod vi og ventet, så kom de opp, og så fikk de sjekket oss. Og der var jo, for min del, så var ikke alt i orden. Jeg hadde glemt våpenkortet på hytter i futteralet. Ja. Men det var ikke noe problem, faktisk. Jeg sa til igjen, futteralet ligger under senga, du kan bare gå inn og se, så ligger det i den lomma det på oppgårdet. De sjekket det selv på veien tilbake igjen. Så fortsetter vi opp i øynene, og disse her to fra oppsynet, de holdt jo en god fart, godt driv igjen, de har gått i fjellet før, det var det ikke tvil om. Så de får tatt igjen oss, og så får de tatt igjen den andre pølgen, og med så bromen og de hadde jo ikke klart å ta igjen, og så går det en liten stund, og så kommer det på radioen at ja, vi har skutt dyr. Så tenkte jeg, det var rart liksom at han sa bare skutt dyr liksom, han sa ikke noe om hva dyr eller noe ting. Tenkte det var rart, og så sier jeg, vil dere at vi skal komme? Ja, dere må komme. Og så for enkelhets skyld, så at vi delte en kart og i tal og bokstaver. Så kan jeg si at du er i den ruten, A4 for eksempel, så kan du si det. Mm. Men vi har jo gått så mye der oppe at vi vet jo, når de sier en plass, så vet vi jo hvor det er. Men så velte han allikevel, og så sier tal og bokstaver, så ble jeg litt sant. Jeg ble litt skeptisk til dette her. Og så sier Bjørn sånn, liksom, ja, så skulle han til å si et eller annet bra, og sier, nei, men ikke si noe, sier, nei, hva er det da? Nei, for jeg lurer på, sier, når jeg sprang ut av hytta, om ikke jeg tok meg alle korter. Ja. Jeg kan ta alle korter. Nei, jeg tror ikke de har kort. Jeg tror ikke det er noen av dere som har kort i ryggsekken utenom meg. Så han var jo sikkert redd for at det oppsynet skulle komme og finne ham, ja. Så satt han jo uten kort, for det lå jo i ryggsekken min. Ja. Så da fikk vi kommet oss bort. Hun kom til oss bort der og hjulpet de med det, og faktisk skåret det kortet på det dyret. Så der fikk han seg etter en gullbok. Ja. Så det har vært, jeg tror det har vært det mest spennende jakt jeg har vært med på. Det var litt følt nesten, det var litt sånn politi og 20 samtidig som du var på jakt. Det er jo noe mer papirgreier, og det er jo sånn når du ser, det er jo sånn du ser politiet etter veien der, selv om du vet at du har alt i orden, ja. Så kommer jo skuldrene, skuldrene på plass. Stiker pulsen litt, og da klemmer jeg hendene og tenker, hva galt har jeg gjort i dag? Nei, så det var fort gjort, og så det liksom en halv dag der, og ventet på å dra ut på jakt, og så under jakt, og når det endelig skinner opp, så bare stikker alle, så heldigvis så hadde jeg kort i sekken. Ja. Hjortjakta, Kenneth, du sa at det var en stamme i vekst. Er det ikke et stort jaktlag som jakter sammen der, eller? Vi har, ja og nei, vi er 6 stykk. Vi har delt oss litt, for vi hadde to terreng, og så fikk vi et til, og så har vi delt oss litt, rett og slett. Så vi er med 6 stykk, men det er ofte noen som er med, for det er jo litt sånn også særlig i vårt område, eller det er jo andre plasser også i landet, så er det jo ikke lett å få jakt. Nei. Så jeg er litt så forkjempet for at de unge også, det er en
det er en tradisjon som skal gå i arv, så man må slippe de til, og når de ikke får jakt selv, så må vi være flinke med å ta dem med. Mm. Mm. Så det er... Hvordan er dere jakter dere? Er det drivjakt, eller er dere hunder, eller hvordan peler dere? Vi har gjort det meste. Det som er nå på det terrenget som vi har nå på her litt sør for Sandnes, der er det en vindmøllepark. Ok. Så dessverre ligger i terrenget. Men samtidig så gjør jo det at det er en vei inn til høyeste punkt. Ja. Så nå er det ofte sånn at vi slipper oss ned øvrant ifra, befinner dyr og slipper oss ned øvrant ifra og jakter på dem. Det blir litt sånn reinsdyraktig. Ja, så dere setter oss og speider i siden først, og så ja. Prøver å finne dem, og så smugjakt derifra etterpå. Mm. For det er veldig kjekt. Som jeg har hatt tidligere oppe på Ropeid, ikke så langt ifra Haugesund, Sauda. Der prøvde vi med hund flere ganger. Da hadde vi en beagle. Nei, det var jeg klager, men den fant ikke veien hjem igjen selv, og så stoppet han aldri. Og så er det fra jaktterrenget, så ikke så langt, så rett bak jaktterrenget, så er det så går det opp til rundt 1000 meter. Ja. Jaktterrenget ligger ikke så langt ifra havoverflaten, så det er noen høydemeter. Så siste gangen vi slapp han der inne på Ropeid, da for han opp over den dalen. Så det ble jo hekken å få fatt på hunden igjen, så da fant vi ut at nei. Ikke finne han veien hjem selv, og ikke stoppe han heller. Så da, og det er jo litt sånn, gjerne litt typisk i noen områder her nede, det at terrengene ikke er så store, de er små, og så er det jo mye trafikk, særlig på, der på Haugalandet. For det er jo det som har vært tidligere, så det har vært området de jegerne fra dette, eller fra Stavanger Sandestrekket, det har vært til Haugalandet, for der har det vært en betydelig større stemme enn det har vært her nede. Ja. Det blir litt utfordrende når du med hund og biler og tung trafikk og alt det der, det er ikke alltid like kjekt. Nei. Men når du gjør smygjakta, tar dere sette noen igjen i dalen og guide dem, så kommer de, eller bare fordeler dere å prøve på det dere har sett? Ja, det som vi har gjort, vi har trekt det opp, og så speider vi, og så finner vi prøver å finne dyr, og så er det jo alltid noen som står igjen, lenger nede, og blir veldig utålmodige. Det er jo sånn det ligger i naturloven til jakt. Og når vi ser sånn noenlunde god dyr, hvis det er sånn at vi kan slippe oss ned ovenfra og ta dyr, så gjør vi gjerne det. Hvis ikke, så begynner vi å få en såpass god oversikt over trekkruten de vil ta, at da driver vi de opp mot i forhold til hvor vi har sett dyr. Ja, altså på poster ut på topp, eller poster ut på fjellet, altså. Og så driver vi de oppover, se for nedover mot veien. Ja. Det er sånn vi har praktisert det til nå. Og så kommer det jo alltid en ny variasjon som vi må prøve. Så som regel feiler, men vi prøver i hvert fall. Er det noe brøling og sånt der dere har jakta, eller? Inne på Haugalandet, der på Ropeid, der hørte vi brøling. Og så hadde vi også et terreng i Nedre Verts. Det har han bror, men har det ennå. Der er det mye brøling. Ja. Her nede som jeg jakter her på buet som dette, der trekker de vekk i bunsen. Jeg har i hvert fall ikke hørt brøling, så jeg vil anta de trekker vekk. Ja. Jeg ser ikke så mye til de, det som når bunsen kommer. Hvordan er størrelsen sånn på hjorten der da, der det er mindre terreng og stammene på vei opp? Altså, størrelsen på kalvene og ungdyrene og sånn, er det ser det bra ut, eller? Det ser helt greit ut. Det er ikke noe sånn som er bedre. Det eneste som var, det var i forfjor, 22. desember, så var vi ute. Jeg har vært litt sånn, hatt litt sånn ambivalent forhold til dette med termisk. Det tror jeg nok henger sammen litt med reinstøyakter. Så jeg har hatt litt sånn ambivalent forhold til det.
Men da var vi ute 22. desember, og så var den ene han hadde med seg en termisk kikkert, og så skikte vi over, og da på en liten haug, nesten rett nedenfor der vi sto, så så vi at det lå to kalver. Og de så ut som de var enslige, som fikk kommet oss ned og avlivet de. Men det var jo 22. desember, og de var rundt den 16 kilo. Så de var jo veldig små. Det er jo mye tyde på, eller det er jo ikke urimelig antar det, at det er noen dyr som mor har blitt skutt fra tidligt. Men stort sett så er vekt og er greie. Ja, for sånn klimatisk så må det være fint for hjorten å holde seg der og være med den gjennom til landet. Ja, og så er det en ikke slengt ifra oss som jeg vet at kjører ut fort til de beveger på vinteren tidligere. Før forbudet kom så satte han ut høyballer til de. Så det, de var jo godt i hold fra før av da. Nei, så det ser greit ut. Jeg tror ikke denne veksten har hatt så mye å si på vekt og føre foreløpig. Ikke nær hos oss i hvert fall. Nei. Ja, det er bra. Så vi skal trekke oss litt over på et hjertebarn som du har vært med å starte opp, Kenneth, som vi nevnte innledningsvis, er Sporio, som da kan rett og slett påberope seg nå være Norges største ettersøkring, så må vi jo dykke litt inn i både hva det er og hvordan det fungerer og hva det kan utvikle seg til, men vi må jo starte helt fra starten der. Hvordan dukket denne ideen opp med å lage Sporio, eller det som ble Sporio? Jeg husker ikke helt årstall, men det var enten i 2015 eller 2016. Så han, Frode, han bror, men han driver en jaktbutikk opp på Ålgård. Så sto vi der den 10. august, og så kom det en fortvilt jeger. Han hadde en avtale som skulle til seg at han var dekt av flere ekvipasjer, men når uheld var ute, så var det ingen som kunne stille. Og det var sånn det begynte. Tanken i utgangspunktet, det var jo litt sånn at du kjente jo hans frustrasjon, vi har jo vært med på det selv. Det må gå an å gjøre noe med det. At det finnes en løsning, så ikke prøv det enda, for det er jo såpass mange ettersøksekvipasjer rundt forbi i landet. Så grunntanken, det var litt sånn som VHF på sjøen. At hvis du er i problem med ubeskjørende fisker og problemer, så tar du VHF-en, for da får du gitt beskjed til alle båtene som rundt også. Mm. Motsetning til hvis du bare ringer inn til hovedredningssentralen, eller, så får du gitt beskjed til alle, og så får du hjelp. Det var grunntanken. Og så har det jo utviklet seg derfra. Mm. Til noe som kom i år, som er litt annerledes enn det var i fjor. Litt prøving og feiling. Det er klart, men hvis jeg prøver å oppsummere hva jeg tror det er, da, Kenneth, så kan jo du få rett på det jeg eventuelt tar feil, da. Men det er jo en tjeneste levert i en app som da er både for jegere og for ettersøksekvipasjer, der du som jeger kan ha en avtale med Sporio som gjør at du er dekt stort sett over hele landet, med ettersøksekvipasjer. Og så er det altså for den som er ettersøksjeger, så registrerer den seg som det, og hvor du helt tjener landet, og da kan få deg varslet om ettersøk i dette området, som du kan rykke ut på. Er det sånn enkelt forklart noenlunde riktig? Jo, det er ganske godt oppsummert. Vi er jo enda kort oppsummert, så prøver vi å være bindeledd mellom ekvipasje og jeger. I tillegg så har man tanken der at ekvipasjen også trekker inn mot jaktområdene når jakten starter. Sånn at den sist kjente posisjonen, den ekvipasjen, avgjør om han får et tilbud på et oppdrag når en jeger trenger hjelp. Ja, sånn er det. Okay. Så det er ikke nødvendigvis bare det postnummeret du registrerer på, for å si det sånn da? Neida, det er litt hvor du befinner deg, eller det er hvor du befinner deg, når varsel går ut. Det tror man rett og slett, vi tenker det at de også er nærmere jakttrenger i jaktstart i mange tilfeller. Og noen er gjerne på hytter. Noen av de
øst i landet, de reiser jo opp til Dokk for å jakte, og noen reiser vestover også for å jakte. Så det er, vi vil ha de tilgjengelige så stor andel av tiden som mulig. Og da har dere lansert i fjor rundt den tiden, eller har dere det? 14. juni i fjor. Da slapp vi appen ut i Google Play og i App Store. Ja, det har jo tatt av ganske bra siden da. Det er mange som har meldt interesse, både brukere og ekvipasjer. Ja, det har vært litt, nesten litt overveldende faktisk, responsen. Vi hadde et håp om at med målsetning om vi kanskje skulle klare å nå en avtale med 100 ekvipasjer. Ja. Det var målsetningen. Og så hadde vi også en sånn jeg ringte alle ekvipasjene og snakket litt med dem, og det er jo også for å få litt innsikt i å prøve å forstå hvordan ting fungerer i andre deler av landet, for vi jakter jo ikke likt, og terrengen er ikke like. Men når vi kom litt ut på sommeren, nærmest jaktstart, og det kom mer ekvipasjer inn enn det jeg klarte å ringe hver dag, da måtte vi si stopp. Dette går ikke, så vi passerte vel 300 ekvipasjer i fjor. To rett over 200 de fikk ringt. Og vi la alt trykket på ekvipasjer i fjor. Det var det eneste målet, det var ekvipasjer, og det var rett og slett fordi vi må ha dekning før vi kan selge tjenesten. Så det var helt... Og nå, i dag så tror jeg vi har passert 360, og vi er en plass mellom 360 og 365 ekvipasjer, spredt fra Lindesnes til Vadsø. Nei, tøft. Så det vokser. Vi har jo også i Nordland, Troms og Finnmark, der er det en litt annerledes kultur, og de fleste har gjerne en egen hund, så der har vi hatt litt utfordringer med å få ekvipasjer. Så der trenger vi flere. Ja, altså det er jo en styrke om det blir flere overalt. Ja. Sånn sett. Ja, det er helt klart. Det er jo... Per nå så er vi jo en sånn vekstfase, så vi vet jo ikke hvordan ting utspiller seg i fremtiden. Men per nå så er det jo, så har vi ikke noen statistikk som sier det at vi trenger så og så mange ekvipasjer i forhold til så og så mange jegere eller noe sånt. Men det kommer nok en gang i fremtiden. Så, ja. Så det er en sånn tilpassning. Ja. Men hvis du tar jegerens side av denne appen først, da, så da laster du appen, og så registrerer du den en bruker, yep. Med jegernummer og sånt, sånn at det er på plass. Og så da et abonnement da, som går over 12 måneder, sånn. Ja. Da er det engangssum. 5,99 for 12 måneder, og det er ingen ekstra kostnader med utrykning eller ja. Så det koster, og så trenger du hjelp, så skal du få hjelp. Ja, så kostnaden er den samme om du har null ettersøk eller tid. Ja, det er det samme uansett. Og så er det jo også sånn at om du har ett jaktterreng eller om du er med på 20, ja. Altså så lenge vi har dekning i det området du jakter på i Norge, så skal vi dekke. Ja. Men det er jo en personlig avtale sånn sett da. Ja, hvis jeg har, så skal jeg i utgangspunktet ikke bruke den hvis du ikke er uheldig. Ja, foreløpig så er det det. Vi ser på dette med jaktlag, og vi må prøve å finne en løsning på det, men det viser litt utfordrende. Vi har ikke helt knokket den koden enda. Så foreløpig så er det personlige avtale. Det funker bra mange plasser, men det er jo et relativt stort marked i disse jaktlag som vår løsning da blir... kostbar for, i forhold til hva de har i dag. Ja, det er vi klar over. Ja, men det er jo, med til å si, og det bør jo absolutt være løsbart sånn sett det, da, å kunne håndte begge delene, og så er det jo for mange av oss, så er det jo en trygghet til Vestad at du har en egen avtale uansett. Så det er jo det. Da er jo slapp du å tenke på det, om du skal på en ny plass, eller plutselig får en mulighet til å jakte en plass du ikke har jaktet før, eller sånne ting, kan jo skje gjennom høsten, og da trenger du ikke å tenke på det. Ja, det er helt klart. Det er jo det som er fordelen. Altså, når jeg begynte å tenke på dette her, så var det jo min
egen situasjon som var utgangspunktet. Altså det som jeg opplevde det i butikken og min egen situasjon, hvordan jeg jakte, som var utgangspunktet i utviklingen, i starten. Så jeg har jo heldigvis fått meg mye flinke folk etter hvert, så det har jo, eller mye jeg har fått meg noen flinke folk. Så det har blitt, appen har blitt mer avansert enn det som var grunntanken. Så det er veldig kjekt. Men vi har en utfordring med jaktlaget, og det har vi. Og vi ønsker jo å få de inn, og det handler jo om datagrunnlag. Så vi håper jo det at det sporer jo et tilskudd i et ganske fragmentert marked. Men vi vil jo ikke bare være et tilskudd, vi vil jo også gjerne være med å prøve å gjøre en forandring. Så fordelen som vi har med sporer jo det at vi, når appen er i bruk, så får vi samle inn data. Og den dataen kan gjerne sies noe om hvordan vi bør gjøre ting i fremtiden. Og for å få gode data, og så må vi jo ha, sånn som dere snakket om i fjor, vi kommer opp en kritisk masse. Vi er ikke der helt ennå, så vi trenger mer jegere, vi trenger mer ettersøk. Ja, for det er klart, som du sier, et fragmentert marked, altså utifra at enten enkeltjegere eller jaktlag har avtale med en ekvipasjet, og så har du jo mye ettersøksringer rundt omkring i landet, og så er det jo det, er det som sikkert, i hvert fall det har vært klart for meg, at jeg har tenkt litt mer på, altså at sporet er jo sikkert noe konkurrenter her. Det kan jo være det er jo et tilskudd. Og det viktigste alltid i situasjoner er jo at når man er uelle året ute, at man får hjelp. Og da er det jo, du kan jo ha fortsatt lokale ettersøksringer i tillegg også. Ja, absolutt, absolutt. Vi velger å si det at vi er ikke konkurrenter, vi er kollegaer. For til syvende og sist så jobber vi alle mot et felles mål. Og jeg tror det at i nær fremtid så vil det komme forhåpentligvis bli drøftet tema og bli jobbet mot endringer som er større enn både de lokale ettersøksringene og spor jo. Der vi gjerne må si at her må vi trekke sammen, for dette er viktigere enn hver enkelt av oss. Det håper jeg og tror at det vil skje innen ikke selv for mange år. For det er jo det, til syvende og sist så er jo vårt mål er å prøve å redusere den tiden som vil til lite så mye som mulig. Det er jo det vi hele tiden jobber mot. Vi kommer aldri til å komme i mål, men vi gir ikke opp. Nei. Hvis vi ser det fra ekvipasjens side, Kenneth, det er sånn at de må starte i appen med å registrere seg. Ja, de jo også tar en registrering i appen, og så de har gått igjennom det i appen, så får de tilsendt en avtale på mail fra et selskap som heter OneFlow. Den kan de signere med fingeren på telefon. Når den er sendt i retur, så får de en mail tilbake med signatur på begge parter. Fordelen for ekvipasjer med spor, jo, det må jo være at vi er mange. Altså det er sammen med sterkest. Og det er også mange ekvipasjer som gjerne på grunn av jobbsituasjon eller andre ting ikke har tatt på seg ettersøksavtaler. Men disse personene passer jo også veldig godt inn i spor, jo, for hvis du jobber i skift eller hva enn det måtte være, så er jo du tilgjengelig på en tid på døgnet der andre gjerne ikke er tilgjengelige. Så det er jo det at du får i områder der det ikke har vært noen sterke ettersøksringer, så får de nå plutselig fordelt ansvar litt. Det er disse tanken for deres del. Ja. Og så snakket du om at det kommer noen, etter hvert noen profiler da, på hundene, sånn at du registrerer hva det er. For eksempel hvis du for min del så er ikke så interessert i å med hjemtun gå ettersøk på rådyr, så kan jeg liksom huke av hva det er. Hva det har lyst til å, eller kan tilby ettersøk på? Ja, det er under utvikling. Det som kommer nå denne sesongen, det er den her, vi kaller det for en egen profil på hunden. Da legger du inn navn og nummer og sånn på hunden, og så kan du velge hva dyr du vil gå ettersøk på. Om det blir operativt denne sesongen, det er litt opp til testingen som foregår nå. Men det er jo sånn i sporet at hvis du gir beskjed at
hvis du som har en hjemtone ser at her er et oppdrag på rådyr, det vil ikke gå på, så er det en annen i det området som har lyst til å gå rådyr. Men i fremtiden så håper vi å få det til sånn at de kan velge om de vil ha varsel på rådyr når de ikke vil gå på rådyr. For det er sånn der, det er små, kanskje ikke så betydningsfulle ting, men det er sånn som så er med på å drive litt fremover. For at hvis du er ute da, du som jeger har skutt på et dyr som du ikke har gjenfunnet i, og du vil gangsette et ettersøk da vi har sporet, og så sender du ut da, hvis jeg hadde gjort det, så da sender jeg ut en posisjon på skuddplassen, og så hvilket dyr som er påskutt, og så går det ut til de ekvipasjene som er nærmest, hva er det sånn dere har laget? Ja, det som sier at du som jeger da har vært uheldig, så går du inn i appen og du velger hva dyr du har skutt imot, så kan du også, hvis du har bevegt deg fra avstand, altså ikke stemme, så appen tar din posisjon når du sender trykk på varsel, så tar han den posisjonen, og så sender han den, lager han den, og så vil ettersøksekvipasjen, de vil få oppgitt den posisjonen sånn at de vet hvor du befinner deg. Men sier skuddplassen er 200 meter lenger borte, så er det nå en markør som du kan flytte, så du kan sette på skuddplassen, sånn at du også vet hvor skuddplassen er. Og så i fjor så var det sånn at det da gikk, når varsel gikk, så går det en melding ut til alle ekvipasjer inn forbi en radius på cirka 2 timer. Da vil de få melding, åpne de appen, så vil de se det at det er et, jeg sier nå var min rådyr, så er det et rådyr som var skutt, så vil de få posisjon. Så kan de begynne å se det rådyr som er skutt der, og hvis han jegeren da har tilføyd noen andre merknader, så vil de få opp det i tillegg. Men ikke noe navn eller sånt? Ingenting sånn for de, ikke i første omgang. Men når når de har akseptert, når de ekvipasjer har akseptert oppdraget, da får de oppgitt navn og telefonnummer til hverandre, og så får de også oppgitt en radiokanal de skal bruke. Så da kan de opprette dialog, og så starte prosessen med å få godt ettersøket. Så det er jo liksom personvernregler som vi må ta hensyn til. Og så er det jo klart at det er vel dessverre litt sånn at det er litt stigma rundt dette med å skadeskyde ennå. Så det er ikke alle som vil dette. Alle ekvipasjer forbi en 2 timers radius skal vite hvem som har vært uheldig. Nei, det er jo fornuftig, sånn sett, selv om det er uten noe, i utgangspunktet er det uten noe grunn til å tenke på den saken, men jeg er enig med at det kan godt være at det oppleves sånn, og det er jo bra vest da, at det er faktisk bare posisjon og hvordan styr det er som blir delt med kaller massene, ja. Så er det den som tar oppdraget som får den infoen som trengs. Ja, for det jeg vil påstå det at det henger litt igjen ennå. Det har blitt bedre, sant? De endrer jo litt på jegerprøven der vi fikk en kveld, heter det vel, så omhandlet ettersøk. Så når jeg tok jegerprøven i 2007, så var det, ja, så må du ha en ettersøksavtale. Takk for i kveld. Det var det, men nå er det et større fokus på det. Ja. Så det blir nok bedre, men det er nok litt stigma igjen, og det er helt totalt unødvendig. Er du uheldig, eller er du i tvil om du er uheldig, så bare få en hund til stede. Det er ingen, du forstyrrer ingen. Altså, de fleste ekvipasjer, de er bare glade for å få et oppdrag. Så det er, og det koster jegeren ingenting, og vi betaler ekvipasjen for det oppdraget han utfører. Ja, for det er andre siden av den modellen altså, som ekvipasjen registrerer, altså, da betaler du ikke noe medlemskap til Sporio. Nei, det koster ingenting for ekvipasjene. Og så får de, og så betaler vi de 2000 kroner per gjennomført oppdrag. Om det tar 15 minutter, eller om det tar 2 dager, så er det 2000 kroner, uansett. Og har de et enkeltmannsforetak eller et selskap, og er momspliktig i tillegg, så er det 2000 pluss moms. Ja. Så det er flat pris, og det har vi velgt å legge sånn for oss å holde kostnadene våre nede. Så det hadde jo blitt administrative kostnader for det. Til syvende og sist er det jo litt sånn at det er mange jegere satt gratis ettersøksavtale. Så det kan jo fort tenkes at det føles litt uvant å betale for noe som har vært gratis. Så det er ikke om å gjøre for oss å presse prisen lengst mulig opp. Det er om å gjøre oss å holde den så lav som mulig.
Ja, ja, så er det som du sier mot administrativa, altså hvis du skulle nå har du 360-70 ekipasje, om 5 år så har du kanskje 2000, og de sier at de går et ettersøk hver i året, så hvis du skulle hatt det på timing, og så skulle du ha vurdert hva som er fornuftig timebruk og kilometer og yes, så ja. det funker jo bare ikke. Det blir jo alt for mye, og så er det umulig å vurdere også. Altså, for at et ettersøk som en ettersøksjeger vil kunne være i stand til å løse på en time, vil kanskje neste trøng 2 timer på. Ja. Og det, om det er rett å bruke 1 time eller 2 timer, eller 1 dag eller 2 dager, det er jo heller ikke noe fasit på. Nei, ja, det er jo så hvert ettersøk er unikt. Det er ingen som liker, så det er, ja, nei, som er fast pris, og så jeg synes det er rett og rimelig også at ekvipasjen får betalt for den innsatsen de legger ned. Altså det, nå har jeg jo ikke hund nå lenger, men jeg har jo hatt hund, og det er jo ikke gratis. Nei. Altså bare en tur til dyrlegen, det kan svi godt det. Det er ikke gratis. Nei. Så det er hundefôr og vaksiner og ja, nei, så det er også ikke minst skal de gå prøver og dette her, så jeg synes det er på høy tid at vi prøver å løfte det temaet og så gjør det litt mer akseptabelt at de får betalt, at det ikke det er, ja, det bør jegerne være, det spleiselaget bør jegerne bare være glad for å delta i. Mm. Det er jo samme for jegerne sin, som skjer fra jegerne sitt perspektiv også, så betaler man da et abonnement på 599 i året for en tjeneste som du helst håper at du ikke får bruk for. Så er det jo en rimelig penge, for du håper jo helst at du unngår om å ha en ettersøk. Absolutt, og så er det jo sånn også at hvis du i løpet av et liv som jeger ikke har skadeskutt, så skal jeg hardnakka påstå at du har jakta for lite. Ja. For det vil skje, så du kan jo også se på som en forsikring at du betaler gjerne oss 599 da i en 4-5-6 år før det skjer deg, men da har du dekket den utgiften til den ekvipasjen som kommer. Ja, og det er jo som du sier, det er veldig god sammenligning med forsikring. Det er jo vi setter da dere betaler x antall 1000 kroner i måneden for å sikre oss mot det vi ikke håper skal skje med hus og bil og familie og unger, så det, sånn er jo. Ja, ja. Og det er jo for å slippe den, ja, for at du vet at den dagen du trenger hjelp, så er den tilgjengelig for deg. Det er jo sånn vi er oppsatt, så det er jo vant til å tenke på en måte der. Og jeg tenker at det er veldig fornuftig å ha den til og med som dere har, da, altså at det ikke koster noe ekstra, og da, altså at du har betalt en sum som du kan ta stilling til på forhånd, og så hvis du vel ut, så trenger du ikke å betale ut en ekstra, for at da unngår i hvert fall at det er en faktor som bremser noen å ikke igangsette et ettersøk hvis de er usikre på om det har vært bom eller om det har vært en skade. Ja, jeg skal ha helt ærlig å si at i utgangspunktet så var tanken var en lavere årspris, og så var det ikke gebyr ved utrykning. Så hadde vi noen runder om dette på Facebook i noen av disse ettersøksgruppene. Og da tror jeg med den dagen vi la ut dette og forhørte oss om dette, den dagen bestemte vi oss for at det går ikke. Vi gjør det heller sånn, og så for det er sånn også at vi er tjente med at det er ettersøk. Vi vil jo ikke at dyr skal bli såret eller skadet og gå rundt skadet. Det vil vi ikke, men til syvende og siste er det sånn at når det er aktivitet i sporet og det er ettersøk, så ganger det oss. Og det ganger våre brukere, det ganger våre ekvipasjer. Derfor er det en kostnad med det. Så hvis du er i tvil, så heller kalle ut en ekvipasje for å verifisere det. Så slipper du sitte og tenke på det på kvelden, eller ligge og vri deg litt på natten når du skal sove, og kjenne på den der halvukende følelsen der du er, så ofte kommer krybende. Så da slipper du den. Så har du gjort det du skal gjøre. For det er jo også som jegere, så er det vårt ansvar. Ja, skal du få fram gode ettersøkshunder, så er du nødt til
Så det, du kan trene mye og legge ut blodspor selv, men til syvende og sist så er det jo antall ettersøk som er den beste treningen for en ekvipasje. Ja, absolutt. Om det er et ettersøk på 5-6 timer, eller om det er et i hermetegn dødsøk på 100 meter, så er jo det jo en kjempetrening. Ja, ja. Særlig for at vi snakker om dødsøk også. Altså, det er så bare gjerne å få i gang en ung hund, så er et dødsøk en kjempebra start. Så for det er jo flere, våre ekvipasjer har jo både to og tre og flere hunder, så de tar med seg, og da kan de vurdere situasjonen ut fra det, så kan de bruke den hunden som trenger det mest, hvis de vet at det er dødsøk. Det er jo sånn, når vi snakker om det, så er det jo sånn, vi har hun Ingrid, hun har vel det som de kaller for Norges minste ettersøkshund, ja, sånn New Yorkshire Terrier. Og det er nok litt gjort for å provosere, tenker jeg. Men hun har også en støver. Ja, stemmer. Så hun vurderer jo da utifra situasjonen hva hunden hun skal bruke. Det, for oss er det helt greit, vi er ikke til stede. Altså når en ekvipasje har tatt det oppdraget, så er det oppdraget hans, og han løser det på best mulig måte. Trenger han bistand fra oss, så ringer han inn til vår vakttelefon, og så hjelper han. Og hvis han oppdager det at hunden har en dårlig dag, dette går ikke, så ringer han inn til oss, og så tar vi opp telefonen, så prøver vi å sende ut, eller så sender vi ut en ny ekvipasje. Så det, vi hadde jo et søk i fjor, der vi hadde, ja, det ble vel brukt 400 totalt, tre av de kom fra oss, og den siste, det var han, Thomas Eiesar. Det var faktisk, når dere var på jakt- og fiskedagene, så var han uheldig på rådyrjakt. Så vi, og han, bror til Thomas, han Paul Halvar, det var han som kjørte halve landet på tvers for å gjennomføre det søket for oss. Vi hadde hatt to ekvipasjer inne, prøvd totalt 300, fikk ikke has på det. Så snakket jeg med broren, og broren, han Paul Halvar, han brenner litt ekstra for de vanskelige søkene, for der er det mest rom for utvikling. Så da kjørte han ned, det er vel en 3-4 timer derfra også, så kjørte han ned, og så tok han et søk i tillegg. Så vi er heldige, vi har mange dedikerte ettersøksekvipasjer som er med oss. Det er jo sånn, jeg synes det er veldig godt poeng som du hadde i sted, Kenneth, som kanskje ikke er så, det er ikke sånn for dem som er virkelig, som brenner for ettersøk og legger mye tid på å ha gode hunder til og sånn, for dem så er ikke det å bli kalt ut på ettersøk, altså det er ikke belastning. Det er ikke noe de hadde ikke, hvis de ikke ville gått ettersøk, så hadde de ikke registrert seg på spor jo. Hvis de synes at det var barlott og må ikke kunne være i sofaen denne appen i stedet for å, så, og her blir jo en enda bedre tilnærming til det når det faktisk er sånn at det går ut et varsel til flere, og så er det den som er først på som kan ta det. Ja. Så er det i hvert fall ikke noe grunn til å lett være å sette i gang ettersøk med det som begrunnes da. Ja, det er jo det jeg ser. Altså, jeg tenker det at jeg som jeger også, når jeg er skadeskutt, så tenker du ofte også det at du gjerne ikke vil være til bry for andre. Det ligger nok gjerne litt i oss. Men det viktigste som er det at disse ettersøksekvipasjene, de ønsker jo dette. Altså, de ønsker jo nesten, noen av de ønsker jo å gå ettersøk mer enn de ønsker å gå på jakt. Så når du ber om hjelp, så gjør du gjerne bare en tjeneste. Så det, og så er det sånn også, vi snakket om dette, at når varselet går ut, altså i fjor, så gikk jo varselet ut til alle innenforbi radio på 2 timer. Det fungerte bedre enn forventet. Det fungerte så bra at det fungerte for bra. Ja. For det som skjedde det at det tok liksom, i noen tilfeller så tok det jo nei 10 sekunder før et oppdrag var akseptert, og når du har brukt 10 sekunder, da har du ikke sjekket kart og sett hvor dette uheldet har skjedd, da vet du bare at du vil ut og gå ettersøk. Så vet du at det blir en 2 timers radius, men hvor, det vet du ikke, jeg skal bare ut og gå ettersøk. Så det fungerte litt for godt til tiden. Så det som blir en endring til i år, det er at vi sender ut liksom puljevis. Vi har ikke helt satt klokkesletten eller hvor lenge tid det går mellom hver pulje, men
vi kan se for oss, vi driver og tester det nå, men vi ser for oss det at det første så går varsel ut til Erling forbi en time, og så venter det 4-5 minutter, og så går det ut til Erling forbi 2 timer. Sånn at vi vet at vi får, de som er nærmere, de får et lite forspring, og når de i fjor klarte å ta ettersøker på 10 sekunder, så tenker de at 4-5 minutter, det er mer enn lang nok tid. De er såpass klar. Så det er en av de endringene som kommer. Og det er jo ikke det at det alltid er best å få komme i gang fortest mulig med ettersøk. Av og til så er det lurt å vente litt. Men vi tenker det er i hvert fall sett i gang prosessen så fort som mulig, og så får ekvipasjen ta en vurdering og sier det, ok, greit, jeg har hva som skjedde, jeg ser hvordan det ser ut, så vi setter deg ned, og så starter vi om en time, eller vi starter litt senere, eller det er vurdering som de gjør på stedet, men jeg tror det er en god trygghet, eller ja, det er litt sånn, gir litt trygghet til jegeren også når ekvipasjen kommer til stedet, at de vet at hjelpen er her. Om vi ikke begynner med en gang, så er det i hvert fall det er det i hvert fall her. Men det er noen del sånn, når du etter hvert får enda flere ekvipasjer inn, og enda mer jegere søkt, og flere ettersøk, så det blir jo en del sånn, ja, dilemma for deres del etter hvert, og da, så opp imot dere med, hvis du sammenligner med, altså det kan jo, du kan jo trekke sånn scenario så langt den vil, men sammenlignet med Uber for eksempel, altså at du satser på at du er her og skal dit, så kan du få opp forskjellige typer biler som har forskjellige kostnader, og du kan få opp rangeringer på de forskjellige sjåførene som kan tilby den tjenesten, og det kunne man jo ha sett for seg her, og sånn at i en verden der det er veldig mye ekvipasjer rundt, så kan du som og håndplukke at ja, den ekvipasjen har så løsningsgrad på sånn prosent kontra den, da vil jeg heller ha dem. Det blir jo noen sånn dilemma og spekulering på det i kan komme i årene fremover. Da. Det har vært mange søvnløse netter. Det har det. Det er klart at det er jo sånn, gjerne liksom moralsk dilemma for min del. For jeg vil jo at alle, altså så utgangspunktet når vi starter sporet opp, så er markedet er som det er, lovene er som det er, og ting er som det er. Vi må starte der, og vi kan ikke gjøre for store forandringer, for da vil vi ikke bli akseptert. Og jeg er jo også litt sånn at du hører ofte liksom at det er et argument som går igjen, er gjerne det at ja, men de ekvipasjene har ikke erfaring og nok erfaring, eller sånn at det er en ting som går igjen, og det er vel gjerne. Ja, nå er jeg gjerne litt stereotypiske, men det er vel ofte menn rundt min egen alder. Så kommer det sånne uttalser. Og da blir det litt sånn for meg også at jeg tenker litt at det er lett for ku å glemme at du en gang var kalv. For da kommer noen senere også, og vi må jo prøve å ivareta alle grupper, men samtidig så vil vi jo løfte dette med ettersøk til et, i hvert fall være med og være en bidragsyter til at vi kan løfte dette til et nytt nivå. At vi kan bli flinkere. Men det blir litt sånn at vi kan ikke, altså, si at du har et oppdrag da, så du ser at ikke at de har litt utfordringer med å løse. Nå er jeg jo ikke så heldig at jeg har snakket med så mange av disse ekvipasjene, så jeg vet jo hvem jeg skal ringe hvis det blir for utfordrende. Men jeg føler det at vi per år så er på plass der vi må gi alle en sjanse, akkurat som vi må gi eller jegere sjanse, men kan ikke bare si det at det er kun erfarne jegere som skal få lov til å jakte. Nei, jeg er helt enig med at det er noen dilemmaer på det, så det som du begynner på det med, men altså sannsynligvis så vil jo sånne ting også kunne ordne seg litt selv da, men altså hvis du tar områdene vi er jo nødvendig sagt, så hvis du har lyst til å bli kjempegod på ettersøk på rådyr, så er jo ikke det en bra plass å være. Nei, det er stemme. For at så mange rådyr blir ikke skuttet på, eller blir kjørt på, for det er ikke så mange som er mer. Sånn at, men det vil jo se helt annerledes ut hvis du kommer utover Helgelandskysten, eller ja, på Østlandet, eller mange plasser i landet, der det er en ny tettere bestand, så vil jo tilfellene være flere, og det er muligheten for å bli god. Er jo da større, men det er jo som du ser, den her balansen mellom at hvis du, det er klart du hadde hatt
ja, noen få ekipasjer som har gått mange hundre ettersøk, så, så har det noen fordeler med seg. På, samme, på motsatt side så, så står det, som du sier, noen som vil inn, mm. som vil få en lengre vei til, en lengre vei til, til det målet. Og, altså, det er jo en, det er en liksom balansegang her som blir interessant å følge. Da. Men som jeg er helt sikker på at det er lettere å løse tross alt ved hjelp av teknologi som dere representerer enn uten det. Ja, altså, jeg tenker liksom, dere har jo hørt han Magne Klokseth på podcasten tidligere. Mm. Jeg tenker det at det en eller annen gang i fremtiden så kommer det en ny person som skal være en sånn sterke stemme som skal drive ting fremover. Nå er jo han Alexander Klokseth, han har mye godt på gang. Men der kommer noen etter oss også, og hvis det er sånn at det er noen få mennesker i området som sitter og hegner om alt ettersøk, så gjør at det de unge blir stående utenfor, og vi gjerne går glipp av det som en gang blir den kommende stjerna, så har vi veldig grunn feiler for fremtiden, tenker jeg. Men samtidig så kan du jo tenke liksom med den plattformen dere er helt på å bygge nå, og den frem i tid med mange både ekipasjer og jegere, så er det jo muligheter for å løse dere på en smidigere måte, sånn, der det kan være muligheter for å melde seg opp som aspirant, for den helt sant, som kan få lov til å henge på en mer erfaren ekipasje, sånn at det kan gå et varsel til begge parter ved et ettersøk, og det, ja, det finnes jo muligheter å løse det her på en veldig fin måte, og med hjelp av teknologi, det er jeg helt sikker på. Ja, vi har en lukket Facebook-gruppe. Det er jo ikke alle ekvipasjer med, det er jo frivillig, men det er 300 ekvipasjer der inne, der de kan diskutere, der de kan rådføre hverandre, og der vi deler litt nytt med de. Vi deler ting som vi som samarbeidspartnere, sånn som når vi har en fin avtale med Joachim og Hikmikro. Vi har en veldig fin avtale med Canelana, med hun Ingrid, så hun, de lager, det kommer nå snart, noen egne dekken og noe sånt, med sporjologen til og reflekser og feste til lys til hundene. Så det, vi har sånn lite lukket miljø der målet er også, for der sitter så vanvittig mye kompetanse. Altså det er noen der som har så utrolig mye kompetanse, og hvis vi bare klarer å få de til å dele litt, og gjerne også være litt kreative sammen, så tror jeg vi kan, om noen år, så er det at ting er på en bedre plass enn det er i dag. Men det er jo selvfølgelig, det er jo mennesker, det snakker om, så det er litt utfordrende også å holde, og så få til denne kompetansedelingen. For vi er jo alle travle på hver vår kant til tider. Det er jo bare sånn det er livet. Vi har jo snakket noe om jakt ettersøk, da, men ja, så betydelig antall av ettersøkene som gås i landet vårt, det er jo offentlig ettersøk, og typisk i forbindelse med påkjørsler. Hva har dere tenkt der? Kan sporet jo etter hvert gjøre seg gjeldende i den verden også? Spør du godt. Ja, vi har tenkt på det. Vi har en plan, men mer den som venter for å se, eller den som venter for å se, det er det jeg sier. Ja, ja. Så vi er jo heldige, for mange av våre ekvipasjer er jo også fallvilt ekvipasjer. Så det er noe som pønskes på. Men hvor tid det skjer, det vet vi ikke. Det forstår jeg. Nei, men det er jo utenfra og enkelt, og så det er en del av fallviltgruppa, men det er jo utenfra og enkelt å tenke seg både fordeler og potensiell motstand mot det. Det kunne jo vært en løsning for dem som ikke, ja, for dem som er trafikanter og ikke kjenner til hverken jakt eller ettersøk, så er jo vet jo mange eksempler på manglende nøyaktighet i hvor det ettersøket skal starte annet i veien og sånt som ser litt utfordrende med dårlige markeringer eller sånn, så dere kan jo teknologi være med og gjøre en sånn start mye smidigere enn hva vi gjør i dag. Det er nesten så du også skulle være i sporet, jo.
Ja, det er en skisse for det. Det som jeg kan si som gjerne er litt av grunnen til at det er litt at vi ikke har hoppet på det ennå, det er jo for første så er det jo tid. Vi har jo bare hatt en sesong under vingene og det er mye som skal gjøres. Men så er det også det at du vet, jakt ettersøk, det er jo ganske fragmentert merket. Men det er det jagger meg på fallvilt eller kommunale ettersøk også. Altså det er jo, det er like mange løsninger der, så det er kommuner nesten. Så der vet vi, og vi vet jo også det at det er diskutable avtaler ser der ute. Og det har vært løftet som tema tidligere fra Miljødirektoratet. Så vi er i tenkeboksen. Og så må vi bare få tid. Altså, ja. Så tror jeg det kommer noe. Ja. Nei, men det er klart at det er jo ikke, det er jo sånn at det aller meste både skal og bør digitaliseres og få nye løsninger rundt seg. Mm. Så det er jo rart om ikke herre også skal være omfattet av det i en annen form. Ja, og det er sånn som du også sier, at det er jo med digitalisering så klarer man også å få et sikkerhetsaspekt som gjelder både ekvipasjer og bilister. Nå har jeg vel egentlig sagt for mye allerede. Det ble så lurer i blikket, det er jo bedre at jeg tror de ligger fra vannet ennå. Ja, og det er ikke helt uvant på å ligge to skritt bak, så det går fint. Ja. Hvordan er det opp imot eksempel som iNatur, som er en veldig mye brukt base for å kjøpe seg jakt, og der du da må dokumentere etter søksavtale? Er det... Hvordan løses det for hvis du da har en på rådet eller gjort en relg? Hvordan løses det hvis du da skal bruke Sporio som ettersøksavtale? Når en jeger har inngått en avtale med seg og betalt medlemskapet, så går han inn i menyen på appen, og der vil det ligge, der står det en knapp, der står det ettersøksavtale. Så trykker han på den knappen, så kommer den signerte ettersøksavtalen opp, og den har han muligheten til å laste ned som PDF eller bare videre sende. Så den har han inne i appen hele tiden. Og så er det sånn at noen fjellstyrer eller sånn krever at du har et... Det er ettersøks ID-numre. Ja. Og der vi har jo ikke fått alle fjellstyrer og alle i dialogen, men det som har løst det hos noen, det er at de bare følger inn vårt organisasjonsnummer. For det er jo vi som blir den parten de tegner avtaler opp mot likevel. Ja. Mm. Sånn omløs. Så er det jo sånn også på iNatur at det er... iNatur er vel gjerne litt sånn som Finn. Tilbyderne legger gjerne ut selv jakter. Så vi ser at det er et kom tilbyderne også og sier at du kan enkelt lage en avtale via Sporio eller via en privat ekvipasje. Så det rører seg litt. Det er litt rart, for vi så liksom gjennom hele vinteren og høsten med hovet dypna i bøkene og jobba med det som skal komme. Og, så vi får liksom ikke mer selv som skjer der ute, og så begynner vi å snakke litt med ekvipasjen, så hører vi det at det er litt gang i det. Vi blir snakket om og sånne ting. Det er litt kjekt. Du legger ikke merke til det. Nei, når du sitter fokusert. Og så har dere jo bare holdt på, det er jo bare et år. Ja. Det er jo fortsatt en oppstart. Ja, absolutt. Og det er jo en sånn... På det som virker til å bli noe veldig, veldig bra. Da. Ja, vi håper det. Vi håper og tror at det blir noe som passer inn som en del av markedet, som kan være med som en bidragsyter for oss å effektivisere og gjerne gjøre endringer når det kommer til hvordan vi trener til ettersøket og sånne ting. Altså, vi vil jo være en proaktiv aktør innenfor de områdene som jeg kan være med å påvirke. For det har jo ikke skjedd så mye på ettersøksfronten siden 93. 94, det er klar å gå med. Ja. Så altså, det har jo stått ganske stilt, så det er jo klart, det er jo et vanvittig potensial for forbedring. Det er jo bare å se det, og så begynner på det. Nå sa jeg, det var vel ikke noen store endringer i det som ligger som høringsnotat fra ny viltlov nå, men det var at den nå skal ettersøksplikten skal lovfestes. Ja. Men det får vel ikke noen sånn direkte konsekvenser for deres del, så vidt jeg kan forstå i hvert fall. Nei, jeg ser heller ikke noen
konsekvenser det. Jeg sier at jeg hadde vel gjerne håpet at det skulle kommet inn noen nye krav til, til ekvipasje. Altså, hos oss så er det blant annet krav til at alle ekvipasjer må ha tatt jegerprøven og kan bære eget våpen. Det er det jo ikke per i dag. Det er jo et krav som jeg går ut over det som er kravet si, satt fra, fra regjering. Ja. Altså, det, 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 det er forskjellen på, på ekvipasjene, eller det dere lagt det som ekstra det, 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 ja. PT. Mm. Ja. Det var så langt vi tørte å strekke det i første omgang. Ja. Så, for det, det er litt sånn at vi, det, det er ikke det at vi tror det at de andre ekvipasjene er, litt dårlige, er dårlige ekvipasjer, men alle som har skadeskutt har jo kjent den der reaksjonen på kroppen og den dårlige følelsen. Og i noen tilfeller så er det gjerne like greit at den personen som preger situasjonen, at den bare står igjen, at ekvipasjen kan gå alene. Er det et jaktlag, så kan du ta med en annen, men... Hos oss så er det jo enkle avtaler, og da kan det være at du, du treffer en jeger, så du gjerne tenker deg at det, det best bare står igjen, og så, så tar vi dette selv. Ja. Og så tror jeg også det at det, altså hvis du har vært litt på jakt og du har skutt noen dyr, så, så har du sett litt ting, og du har gjerne en litt bedre forståelse for hvordan ting kan ha, ha utspilt seg. Mm. Ja. Ja, det vet jeg dere er opptatt av, også er med at dere har jo... Et ettersøksekvipasjon likte Rey liksom har jo en viktig både samtalepartner og litt hobbypsykolog, skal jeg si, for den som har vært uheldig og så langt jeg fortvilet over situasjonen jeg har kommet opp i den stekken på jegeren da. Og da er det jo og kanskje grunn til å tro at ettersøksekvipasje som er og jakterfaring har kanskje lettere for å sette seg i situasjonen da. Han har nok kjent på det selv en gang. Ja, sånn at, og det er jo veldig viktig, du vet at dere er opptatt av å instruere deres ekvipasje er godt, altså med at, men det er viktig for alle som går ettersøk at man husker på det som du var inne på, det med at kua bare har vært kalv og at kua har vært uveldig selv da, sånn at den belastningen den, en jeger opplever når en uheldig har vært ute er som regel mer enn stor nok, det trenger ikke å legges noe stein til det. Det er lastet. Nei, absolutt ikke. Og det er sånn at når de har bedt oss om å hjelpe, og vi er på vei ut for å hjelpe, så er det ett. Det er kun en jobb vi skal gjøre. Det er også å stille opp og gjøre den jobben om. I noen tilfeller så kan det nok se ut som om det er et skudd som burde vært holdt igjen. Og det er nok mange jegere her ute som tidligere gjerne har fått litt kjeft av ikke søk, så ekvipasjer, for det har gjerne ikke vært helt gjennomtenkt alltid. Men det er ikke vår jobb, og vi skal ikke dømme noen, vi skal bare ordne opp i den situasjonen som er, og vi skal være støtte der for jegeren. For det, hvis vi begynner med noe sånn overvante fra nedholdning eller noe sånt, så fører jo bare det til at neste gang så kviler seg for oss og ber om hjelp. Det virker jo mot sin hensikt, så det er kun, altså, jeg har jo for så vidt også gjort mye dumt, så jeg ikke har sittet og vært dumt før i ettertid. Så sånne ting skjer, og det må vi akseptere. Ja, sånn er verden. Ja, sånn er det. Så vi må ta den jobben som ligger foran oss, så må vi gjøre den, og så må vi støtte opp om den jegeren så godt vi kan. Det er så enkelt er det for våre ekvipasjer. Så før jaktstart, så i fjor så sendte vi en mail, og så forklarte vi at vi har det. Det er så enkelt for oss. Vi gjør det sånn. For vi kan ikke risikere det at vi blir irriterte for det noen som har gjort noe som kan se ut som om det var veldig dumt. Vi var det jo ikke, så det er jo bare en antakelse. Og så blir vi irritert for det, så skaper det en dårlig stemning, og så gjør det til at neste gang, når han er i tvilstilfellet, så trykker han ikke. Og i det tvilstilfellet der, så var det faktisk et dyr som gikk. Så det, vi har ikke råd til det, rett og slett. Nei. Det er også i hvert fall mye erfaring med det, at det er ingen som vet... I hvert fall hvis det som det en del ganger kan være så sagt, skudd som ikke skulle ordentlig tatt, så er det få som vet det så godt som den jegeren som har tatt skuddet lall. Ja, han kjenner på det uansett, han. Ja, ja. Så at det er liksom ikke noe, det er ikke noe, det fører ikke noe godt ved seg, nei. Nei, altså det er ikke vår rolle, det er ikke vår oppgave. Nei.
Nei, det har vært veldig interessant, det er også greit å få litt mer innsikt i sporet. Vi har jo følt det litt fra utsida, og vi er jo sånn oppsatt og digger, i hvert fall at vi på generell basis synes det er spennende og kult med alle som prøver å få til noe nytt, og det er jo her definitivt en representant for oss, og det synes vi heier noe på dere, i hvert fall, så får vi komme tilbake og se hva til hvert, hvordan det utvikler seg, men med den starten og hatt, så er vel all grunn til å tro at dette kan bli en bra sak både for ettersøksjegere og for jegere for øvrig. Mm. Det ser ut som vi er på god vei. Vi skal ikke ta noe på forskudd her, men vi tror vi er på vei mot noe som er bedre kraftig for fremtiden. Mm. Og så er jo vi også litt av samme mentaliteten som dere, at vi vil heie på de som tør å satse, de som gjør en forskjell. Altså det vanskeligste er vel av og til å bare gjøre det. Mm. Så jeg så noen innlegg fra Helg og fra Snåsa. Det så utrolig kjekt ut. Det var rett og slett et godt jobba. Jeg satt og så på en video der det regnet sideslengs, og det så fortsatt kjempekjekt ut. Da tenker jeg, da har dere virkelig truffet på stortrommet. Det er ikke ofte at du har lyst til å være plass når det regner. Det er klart det er lettere, det er større sjans når det er fra Sandnes, kanskje. Ja, det beskyr det gjerne mer for alt i verden. Nei, så det er godt jobba. Det så ut som det var fest uten like. Det var bra helg, det vil jeg si. Det er plass til sporet å komme og ha stand neste år, så det er bare å ta turen. Vi håper vi får det til. Det var kult. Men hvis vi skal begynne å gå inn for landing, så er det noen faste punkter som vi må ha dem igjennom først. Vi kan starte her, at vi må få veste hva du har for noe i våpenskapet. Jeg har i våpenskapet nå, så tror jeg har to hegler og salongrifler, og så har jeg den som jeg alltid går til, som regel er favoritten. Det er en Rössler Titan 6 i 6,5-55. Det er den stødige kompanjongen. Det er det jeg har i våpenskapet, jo. Heglene, de er ikke sånn. Det er kjekt, men det er ikke. Det er riffle som gjelder. Ja. Så skal komme et beste jakttips, da? Ja, det er enkelt. Ja. Ja, det, altså tips til hva du må ha med på jakt. Ja, begge delene. Begge delene, kjør på det. Det du alltid må ha med på jakt, dopapir. Det er det absolutt viktigste, å ha to brødposer over i tilfelle, for vårt dopapir, det er grusomt. Så det er det absolutt viktigste. Det, har du ikke det, så kan du ødelegge en hele dag. Ja. Jeg tenkte det var lastende sporet, som var hele tipset i dag. Jo, det burde jo være det. Jeg burde tenkt meg om. Jeg burde absolutt tenkt meg om. Vi tar sporet som en god nummer to, da. Ja. Ja. Fortell det. Har du noen jaktrøm som du ikke har fått levd ut som du håper på å få oppleve en gang? Jeg tror ikke det. Jeg føler meg ganske velsignet med det jeg har fått opplevd. Så jeg tror ikke det. Jeg tror ikke jeg har en sånn der... Det handler vel ganske mye om det med jakten, så handler det ganske mye om bare å være i nuet. Ja, det er kjempefint. Ja, jeg tror ikke jeg har en sånn stor jaktrøm. Jeg vil bare mer på jakt. Ja. Det er den store drømmen. Det er en bra drøm i seg selv. Det er jo, jeg vil jo tro at det å starte sporet jo nødvendigvis ikke i oppstarten er løsningen på å kunne få være med på jakt, da, når du skal sette og følge med på systemet og ettersøk og sånt. Ja, jeg skal ikke være litt ærlig her og si det at i fjor så fikk jeg jakta halvannen time. På de halvannen timene så har jeg en krøll til støtfanger bak, og jeg står til sorpa opp til knene. Så i år blir uansett bedre. Ja. Det går ikke. Så det var, i fjor ble jo litt apportert, for vi måtte jo litt sånn stå litt på tå, litt fremme i skoene, for det er alt det nytt og alt det spennende. Og vi har, altså, jeg har jobbet noen år i Nordsjøen, og ingeniørens tegninger, de stemmer ikke alltid overens med virkeligheten. Nei. Så om vi har simulert og testet i det uendelige, så kan det kanskje fortsatt være at det skjer noe som vi ikke hadde forutsett. Så det var litt en anspent høst i fjor. Litt roligere i år. Ja, det tror du. Tror jeg, ja. Litt tidlig denne her. Ja. Det er fint, men vi fikk jo noen fine jakthistorier fra reinsjakta i starten her. Men vi runder jo gjerne av med et jaktminne av, ja.
Har du noe du kan dele med oss på slutten her? Ja, det er jo egentlig et dopapir mine. Det er jo ikke så mye jakt. Jeg har jo en som pleier å gå på fest med breisterjakt. Og så det ene året så jeg det. Bare vent her litt, jeg må bare ordne noe, sier han sånn, jeg prøver seg sekken og så springer, så vet jeg jo hva han skal, og så så jeg jo at han hadde jo ikke dopapir. Men så jeg flirte litt for meg selv, og så satte jeg og ventet til han kom tilbake igjen, så var litt sånn, så litt betenkt det. Han kom tilbake igjen, og så sier jeg, du skulle ikke hatt dopapir med på turen. Har du dopapir? Jeg klarer at jeg har dopapir, alle jeger har dopapir med seg. Så det er derfor, det er det viktigste. Det er nok de små øyeblikk og innimellom alt som blir det viktigste til syvende og sist. Det er noe med det. Mm. Veldig bra, da skal vi si tusen takk for at du tok deg tid i en travel hverdag til å ta en prat med oss, og masse lykke til med, men først masse gratulerer med dere har fått det, og masse lykke til med det som ligger fremme opp med sporet, og det håper vi veldig bra, og så får vi sats på at du får tida til i hvert fall 2 timer jakt til høsten. Ja, jeg takker meg for det, og det skal bli mer enn 2 timer, det skal det. Det må det. Ja, veldig bra. Nei, da, takk for praten. Selv takk. Det var altså Kenneth Kyllandje, en veldig, veldig trivelig kar, ivrig jeger og gründer, må man si da. Mm. Det er jo en artig reise de har hatt så langt, og mye følelse av en sånn tjeneste. Det er klart det kan jo sikkert dukke opp konkurrenter, det er vanskelig å spå om fremtiden, men de har nå vært først ut, og har jo begynt å få det til å fungere. Så det skal bli spennende å se hvordan det her sparker vei videre, når de har fullgode tilbud til hele jaktlag, og liksom kan dekke mer av markedet. Da. Han sa jo at det er fragmentert. Men han skrev min i dag, og da kunne han bare informere om at nå så har han passert 400 registrerte ekvipasjer. Ja. Så det er bare bra. Da. Det er tøft. Så det, men det som ordet med oss helt hit, kanskje vil dele oppfatningen av at det var en interessant prat. Vi skal gå inn for landing for alvor, Jon Inge, men vi kan jo ikke gjøre det før vi har fått på hyggelig og skikkelig vis ønsket de nyankomne inn i P3-jakt-laget hjertelig velkommen. Det stemmer. Det har jo kommet en hel ny gjeng som både er med, hvis det skulle bli trekking av tur til Afrika med Munsa Safaris, eller og brødjakt på Joar Sol, og som får tilgang til å se jaktfilmeren til Martin Brenne og jaktfilmeren våre. Vi har jo i lag med Jon Stenar slapp en bjørnjaktfilm, som ligger ut på Patreons, og du får jo ekstra gode rett drabba til nappetikken, og det er bare fordeler, vil jeg si. Og ikke minst Patreon-episodene. Nei, det er bare å kjøre på. Så vi sier i hvert fall tusen hjertelig takk til Marius Kvilten, Henrik Reitan, Ørjan Østi Herje, Odd Rudstammen, Vegard Sprengemannen, Sander Smestad, Jon Endre Støa, Martin Vågan, Kenneth Solien, Ole Håkon Solum, Kristoffer Rønningen, Stålboy 1, Henrik Huse og Ole Morten Stetru. Tusen hjertelig takk til alle dere, og takk til alle sammen som allerede er med å utgjøre det rekordstore P3-laget vårt. Det setter vi så ekstremt stor pris på oss av Vesta. Da, Jon Inge, neste gang vi høres i podcast-sammenheng, så er vi tilbake i to søte år og bjørnjakt. Det er vi. Da blir jeg bjørnjakt for alle pengene neste uke. Så jeg håper at vi får komme noen lykkelige oppdateringer da. Vi satser på det. Vi ses vi bruker til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, så at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!